Jeg tenkte det at vi skulle snakke litt om hvordan det var å være unge eller være guttunge på Heigård og gå på skole på Lunden. Ja. Og for du har du bodd på Diplemyr, og langt er det fra Diplemyr til Lunden? Ja, det var, skal vi se, 8. Ja, det var jo 8 kilometer fra Diplemyr til Lunden. Og så var det, hvor langt var det fra Diplemyr til til begynnelsen da? Ja, det var noe, det var vel 3/4 gange. Ja, det var det. Ja. Så det var en halv mil, det var nok det. Ja. Så det var godt og vel en mil opp til, fra skolen på Lunden til begynnelsen da? Da ble det i hvert fall halvannen mil. Å ja, det er litt... Bortimot halvannen mil. Bortimot halvannen mil, ja. Ja. Og du bodde på Snipen? Jeg kom til Snipen i første år, ja. Ja. Hadde du det bra der? Ja, Emma var et kjernemenneske, vet du. Ja. Den plassen du, ja, det var aldri noe. Og hun var voldsomt engasjert. Jeg var noe gutt om det, men jeg var med og vokset på loft og satt og ro. Ja. Og der var hun fildrugger. Og du er jammen så flink, han sa. Vi glemmer ikke. Du er jammen så flink. Ja. Og jeg dro på. Så hun kytte og var veldig snill. Ja, og voldsomt. Ja. Ja, det var... Hvem bodde du henne etter det? Da, andre vinteren, da bodde jeg hos Kristian og Tomine i dalen. Ja. Og da hadde jeg, da jeg reiste ned, og hos han fått med en ny ransel. Og den ranselen der var et sånt rundt låg som slo over. Og det var en irgrønn plastikkant. Og denne, den var en grupp som redd for, så for jeg skulle leie med meg kyr fra Bjørnstad 9, for de skulle ha den om vinteren til mjølk. Å ja, så det var byttehandel? Ja, så det var sånn slik da, men høye vet ikke jeg har kommet fra, men ja, der, så, men ja, for så hadde jeg med den en kolle, en rødkolle, som de skulle ha mjølk av. Og jeg glemmer ikke den der, jeg var så innpåsliten, og jeg var så livredd for den der lille sekken min, så på slutten da dere snudde han, så hadde han fått ringa for en. Hun ville slikke på denne sekken, men de ville ikke ha noe. Så når du gikk ned til det var på dalen det? Var det ja, den som hadde smia. Ja. Da kom du med ransel og ei kolle. Ja. Ja. Det gjorde det. Det var altså tøft, det var jo det, det var altså litt. Og ja. Ja, de var... Disse her kyrene igjennom. Ja, du verden, det må ha vært store greier. Ja, det var det. Ja, Kjell Gunnar. Du er fremdeles lastbilsjåfør. Ja, jeg er om det, ja. Og du er 73. Ja. Og til begynte du å kjøre bil? Ja, jeg begynte å kjøre først, da var jeg ikke mer 13 år da, men så hadde jeg jo ikke lov til å kjøre. Men jeg holdt noe på med dette her frem til jeg ble 18 år. Ja, jeg kjørte noen trakter og lastet grus og slikt noe. Men det var liksom... bilkjøring som var det store. Men hvis du begynte med når du var 13, var det, og hvordan kjøring var det? Nei, det var gruskjøring på veibygging i Statskauen i Gjerstad. Men før du begynte med det, så måtte du vel kunne kjøre bil? Ja, jeg hadde jo prøvd. Ja, jeg hadde kjørt det. Jeg hadde kjørt ned Flakstonga hjem, kan jeg også. Det var liksom... For da var jeg så liten, jeg måtte henge i rattet, og så... Og så klarte jeg ikke å trynne kløtsen, og så hadde jeg fått bilen i revers i stedet på framover. Så da gikk jeg rett i flaksen, så altså den la seg flat. Så du var ikke lang nok i beina til... Nei, jeg var ikke det. Nei. Så du måtte stå i bilen? Ja. Hvilken bil var det? Det var en GMC. Ja da, så... Så du kunne ikke sitte på setet? Nei, jeg også hadde kjørt med en sånn veiskrap som hang etter og veibukten stod på. Og da kjørte jeg opp på Skleiven som regel, fra Rød oppover. Og vi skrapet helt til Vestel den gangen, og jeg møtte en bil. Det var ikke så tidlig det var biler på veien da. Nei. Så kom jeg bort med varen, og der møtte jeg en bil. Og da klarte jeg ikke å komme ned og få trøtt inn kløtsen. Da måtte jeg dra i stoppen for å få stoppet han da. Hvor gammel var du da? Nei. 11-12, eller? Ja, det var vel noe slik, ja. Ja. I
Jesus har satt meg inn i barnekåret sitt. Takk skal han ha for det. Alt det han har er nå med rette også med. Takk skal han ha. For 56 år siden så kom du inn i kirka her under et vekkelsesmøte som Jon Olav Larsen var predikant. Hvordan så det ut i kirka da? Men det var ikke det vi kikket på den gangen, og så her så ut. Det var den enorme stemningen for at Jon Olav Larsen stod der han skulle komme. Han og Rolf Lystrøm som sang. Og kirka var stufull. Og jeg kom nå og sitte med Anne-Marie og Benke. Anne-Marie og Kari, for vi kom inn av det. Det kom en ingen som skulle kjøre oss. Og vi satt på Anne-Marie. Og dette var veldig... Vi var veldig åpne for at vi ønsket å lære meg Gud. Men det var så veldig delt for hva som skrev seg.